Hallo og velkommen tilbake til ny video her på Hofset Gym. I denne videoen så skal vi gjøre en dum utfordring. Vi skal kjøre benkpress med tung stang, og så har vi å gjøre så mange repetisjoner som overhovedet mulig. Reglene er enkle. Du får ikke lov til å racke stanga i det hele tatt. Du får ikke lov til å hvile i bunnposisjon, men du kan hvile så mye du vil i topposisjon av en benkpress. Rumpa må være i benken, sammen med skuldrene som også må være i benken. Hva du gjør med resten, det er ikke så farlig. Hva er målet? Det vet jeg ikke, men jeg skal gjøre så godt jeg kan. Så kjører vi bare i gang. Legg en kommentar under hvor lang tid tror du jeg bruker på alle mine repetisjoner. Det var 150 repetisjoner, det. Det var skuffende dårlig. Men det gjorde fryktelig vondt. Jeg kan legge til at jeg har ikke trent benkpress på et par måneder nå, men altså... Wow! Hvis du vil se flere slike utfordringer, så husk å like videoen og abonner på kanalen. Så prates vi i neste video. Ha det bra!